sådär. Nästan. Ja, mens vi venter på den ska. Oj, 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 där kommer den. Ja, där står det att jag heter Jon Håvard Gundersen. Jag är 36 år gammal och så är jag gift med Olaug. Och så har vi två barn som är 13 och 14 år gamla. Och så är det så att jag har två jobber. Den ene jobben det er å drive med programmering, og da er jeg ansatt i et firma som heter Excite på Forus. I Sandnes ligger vel det da, og så er det også sånn at jeg har 30% ansatt i NLM som predikant. Og det betyr det at enten så sitter jeg på et kontor på Forus, eller så reiser jeg rundt på ulike bedehus i Rogaland, og så har jeg møter, gjerne en hel møteuke om gangen. Og denne uka her så skal jeg være på Ebenezer, i hvert fall planen, resten av uka også. Og så var det sånn at for et par uker siden så spurte Eilert om jeg kunne tenke meg å tale her på Logos. Og det synes jeg var veldig kjekt, for jeg har ikke vært på Logos før, men jeg har hatt veldig lyst å både var på besøk som og lytte også. Jeg har hørt litt på podcastene, og jeg vet at det er mange som kommer her, og at det har det fint her på Logos. Og så spurte han om jeg kunne tale om noe som et tema som han kalte for bekymringer. Og det skal vi også prøve litt på i kveld, og se litt på hva vi kan si om det. Og så kan det være at du har hørt at Jesus sier det, «Vær ikke bekymret for livet». Hva det skal spise eller hva det skal drikke. Heller ikke for kroppen hva det skal kle dere med. Er ikke livet mer enn maten og kroppen mer enn klærne? Og så tenkte du kanskje det hvis du har sett en tema som skulle være i dag. At det er det han skal tale om. Han skal komme her til oss og så skal han si det at du må slutte å bekymre deg. Bekymringer det er noe du skal prøve å unngå. Det skal du kjempe imot. Men det er ikke det jeg skal tale om. Jeg skal si litt om det også. Jeg kommer ganske mye innom det egentlig. Vi skal komme tilbake til dette verset som Jesus sier til disiplene sine, men også til deg og meg. Men først, så har jeg tenkt på en ting. Og det er at jeg tror det som er med som bor i Norge i dag, og kanskje også alle med som er her, gikk på Logos i kveld. Jeg tror vi er for lite bekymret. Er det mange ting som bekymrer deg i livet? Det tror jeg, det varierer litt, ikke sant? Hvor bekymret du er. Noen ganger så er du så nervøs at du greier ikke å sove, du ligger bare og tenker på et eller annet som du gruer deg for. Du greier ikke å spise, mens andre ganger så lever du et ganske bekymringsløst liv og tenker ikke så mye over det. Men jeg tror det at vi er for lite bekymret. Og det er spesielt en ting jeg tenker på. Vi er for lite bekymret for Gud. Og jeg tror faktisk det gjelder både de som kaller seg kristne, kanskje har vært kristne hele livet, men også de som ikke bryr seg om Guds ord. En ting som jeg har til felles på en måte, tenker jeg. Vi er for lite bekymret for Gud. For det første så tror jeg det at for mange av oss så er Gud egentlig virkelig levende eller til stede i livet. Han er ikke en som du virkelig regner med. De aller fleste mennesker i Norge i dag, de lever liksom livet sitt for seg selv, for sin egen familie, for sine venner, for noen kjekke opplevelser. Men de lever uten Gud. Og det tror jeg faktisk også gjelder mange kristne. Lever uten Gud i hverdagen. Er for lite bekymret for Gud. Det bryr seg ikke om hva Gud sier er rett og galt. Lager sine egne regler. Tenker det, jeg føler at dette kjennes rett for meg, så da må det være sant. Og så bekymrer seg ikke for at det finnes en allmektig og levende Gud som har definert hva som er rett og hva som er galt. En dag skal du stå ansikt til ansikt med den levende Gud.
ska du möta han som har gett dig livet. Han som har skapat dig. Och jag vet inte om du har tänkt på den enaste gång i loppet av dagen idag. Kanske bara så vitt har varit inom dem den tanken en gång i loppet av den sista uka att en gång ska jag möta Gud. Men är det något att vara bekymrad för då? Är det en lite rar start på detta med bekymring? Är inte Gud klar i mig? Blir det att möta Gud som att komma hem till det sted där jag verkligen för mig hemma? Liksom känner mig hela dig att nu har jag äntligen funnit det sted där jag har lett det hela livet. I Bibeln så står det, gör dig klar till att möta din Gud. Och så står det ett vers som verkligen kan göra en bekymrad. Det står så han, det är förfärdligt att falla i händerna på den levande Gud. Och Jesus han säger till honom det, verkar rädd för dem som dräper kroppen, men inte kan dräpa själen. Frykt heller han som kan ödelägga både själ och kropp i helvete. Och så talar han faktiskt om sin egen far. Den levande Gud. Han som du en gång ska möta ansikt till ansikt. Är du bekymrad för att möta Gud? Jag vet inte om det är någon här som är schackintresserad. Nu är det ju mycket OL på TV, i hvert fall om nettene, om du gidder att följa med på det. Det gör för så vidt jag. Men kanske du fick med dig att likväl för en uke sedan så var det en schackkamp också som pågick i Norge. Där spelade Magnus Carlsen emot en amerikaner som hette Hikaru Nakamura. Och det som var lite speciellt med den kampen, det var att akkurat på den kampen så prövde han Magnus Carlsen och hans motståndare att spela med pulsklockor på sig. Det var kanske inte den idrotten där pulsen är högst liksom, så det verkar lite rart, men tanken var ju det att vi som såg på TV, vi kunde följa lite med då, så kan vi se och uppdaga om spelarna blir stressade eller girade. Och så kommer på den måten få ett lite inblick i vad de följde. Men under den kampen, den turneringen, så sa en av de som satt i tv-studiet och kommenterade att det är fint med den här pulsklockan. Men jag skulle önska kunna se vad Magnus tänkte. Det hade varit så spännande liksom att följa med på tanken hans, för han tänker helt annorlunda än oss andra. Han tänker på en annan måte. Varför flyttade du också den bräcken? Det hade varit så spännande visst hur du tänkte. Och så blev det en liten diskussion där i studion och så blev det varit enig om att ja, trots allt är det grejt att den teknologin inte finns. För det är ju skummelt att tänka på att allt det som sker inne i hodet på en måte inte längre bara ditt. Tänk om alla dina tankar liksom skulle bli sent direkt ut på fjärrsyn. Det som jag är lite bekymrad för är att jag tror en sån teknologi den kommer. Den kan komma fortare än det man likar att tänka på. Att det kan övervaka tanken din. Men på den andra sidan så har den teknologin, den finns allerede. Den har alltid existerat. För det är en som vet vad du tänker. Den levande Gud. Herre, du ransaker mig och du vet. Du vet om jag sitter eller står. På lång avstånd känner du mina tankar. Om jag går eller ligger ser du det. Du känner alla mina vägar för jag har ett ord på tungen, Herre. Du känner det fullt ut. Och det är han du ska möta en dag. Då ska du möta han som vet. Och det är en bekymring som folk inte vill ha. De vill helst inte tänka på den gång. Och när den bekymringen är liksom borta, när den är lagt på hyllan, när de inte är bekymrade för Gud, så förstår de heller inte vad som är grejen med Jesus. Varför snackar de kristna så mycket om Jesus? Jag förstår inte, var han ett gott förebild? Var han en väldigt flink man? Vad det handlar om? Jag syns det har varit väldigt fint att tänka på att när jag har förberett mig till den här kvällen här som jag har tillsammans,
så er det fint å tenke på at det som er greia med Jesus, det er nettopp det at han sier, vær ikke bekymret. Når du en gang skal møte Gud, så sier Jesus, da lover jeg deg at jeg skal stille deg fram hellig og uten feil. I Kristus utvalgte han oss før verdens grunnvoll ble lagt til å stå for hans ansikt, hellige og uten feil. I kjærlighet og etter sin egen gode vilje avgjorde han på forhånd at vi skulle få rett å være hans barn ved Jesus Kristus. Og det er ikke noe som bare Jesus sier. Det er ikke bare det at han sier, men jeg skal tilgi deg din synd. Han sier ikke at du, det der skal vi se bort ifra, det gjør ikke så mye. Nei, det er det at han tar synd av det. Og så sier han det, du, nå skal Gud dømme meg for dine synder. Og så er det det som skjedde på Golgata, så er det derfor han sier til deg igjen ikveld, du, vær ikke bekymret. Og det tror jeg er en viktig bakgrunn å ha med seg når vi skal tale om bekymringer i livet. Gud er levende. Og du skal en gang møte Gud. Og Jesus sier, la ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. Dette med bekymringer, det har jeg jo gått og tenkt på da i noen uker nå. Og så har jeg oppdaget det at det er egentlig en helt naturlig del av livet å være bekymret. Og ofte så er det helt nødvendig også. Når du er veldig ung, ikke sant? Når du er nyfødt kanskje, så, eller i din første leveår, så har du veldig få bekymringer. Du trenger liksom bare å åpne munnen, og så kommer det mat. Du trenger bare å legge deg ned, og så kan du sove og slappe helt av, og du har ingen bekymringer. Men når du blir eldre, så får du flere og flere bekymringer. Og så plutselig så begynner du å tenke med deg selv, hva syns de andre om meg? Og så blir du bekymret for om liker de meg? Hva sier de om meg? Etter hvert så får du kanskje mer ansvar. Det er noen som gir deg en oppgave, og så sammen med den oppgaven så følger det med et nytt sett med bekymringer. Hva skjer om jeg ikke får det til? Tenk om jeg svikter de som stolte på meg. Så handler det egentlig mye om det å bli voksen. Det handler om at du får masse bekymringer. Og så må du lære deg hvordan du skal håndtere det. Hvordan skal jeg prioritere det? Hva skal jeg tenke om bekymringene som jeg har? Når noen opplever å bli foreldre, for eksempel, så er det mange som opplever de forandrer seg. Livet ble så annerledes når du plutselig fikk ansvar for et lite barn. Jeg vet ikke om noen av dere som har opplevd det, men jeg husker selv når jeg tenkte at vi hadde en unge som var små. Så plutselig så slo det meg det at nå kan du ikke så lenge sove så lenge du vil om morgenen. Ikke sant? Det var litt sånn trist å tenke på det. Men samtidig så er det jo også litt fint at du må stå opp, for det er noen som venter på deg. Det er noen som trenger meg. Men i dag så sover jeg så lenge jeg vil, for nå er de så store at de passer på seg selv. Så det går over. Men når en mor, ikke sant, og bekymrer seg for ungen sin, og så tror hun det at nå er han syk, og så går hun til legen og så får hun hjelp, og da var det en sunn bekymring. Og sånn er det med mange bekymringer. De er naturlige, tenker jeg, de er gode og de er nødvendige. Og om du bekymrer deg for eksempel for en prøve på skolen eller noe sånt, så føler det kanskje det at du leser litt mer, og så blir du litt flinkere. Og så var bekymringen til hjelp for deg. Men så har man altså lest at Jesus sier, derfor sier dere, vær ikke bekymret for livet.
vad det ska spisa eller vad det ska dricka, heller inte för kroppen, vad det ska kläder med. Är det inte livet mer än maten och kroppen mer än klarna? Och det ord som Jesus säger, det sa han ju första gången till människor som hade det helt annorlunda än det som jag har idag. För många av de som satt oss och hörste på Jesus den dagen så trodde de att var enaste dag, kanske till och med, det var en kamp emot sulten. Sikkert, det var inte säkert att de hade mat och dricka nästa dag. Och det är vanskligt för oss att leva oss in i hur stressen det må vara. Tänk att lägga sig en kväll och så vet du inte om du får mat imorgon. Det närmaste jag kommer är kanske att se någon film liksom, som kan beskriva en sån situation och så kan jag leva mig lite inre och tänka oss det må vara. Men det är så främmande. Men så vet man att det är ju människor som har det sån idag också. Vardag en kamp för att överleva. Och när man tänker på de som har det sån så kan ju bli lätt till att man tänker att de bekymringen som jag har, det som jag går att tänka på, det är så slitet, liksom, så tullet. Då. Och det är ett argument som du hör av att här. Kanske du har suttit på en i soffan hos någon vänner och så har du klagat av att du är så bekymrad för att du har så lite skäggväxt, för exempel. Du skulle önska dig en flott skägg. Jag har prövat att spara ett par månader, men det blev ingenting. Irriterande. Eller kanske du har hört på någon som sitter och är så bekymrad för vad ska jag ha på mig i det bröllopet som jag inviterar till i sommar. Och så är du lite lej och så hör på de bekymringarna och så ser du liksom det, ja, men det där räcker nog att vara bekymrad för. Tänk på de som inte har mat en gång. Tänk hur fält de har. Och så må du huska på hur betydligt dina bekymringar är. Och så hade jag lyst att säga till dig idag, det är inte det Jesus säger till dig. Nej, det är en tröst som människor i den här världen kan ge dig. Men Guds tröst är helt annorlunda. Uansett hur stora eller små bekymringar dina är, fortäll det till mig, säger Herren. För jag har omsorg för dig. Jag bryr mig om dig. Jag vill höra allt. Jag vet hur du har det. Jag känner ju var enast av dina tankar. Fortell det till mig. Därför ser jag det, sa Jesus. I gult faktiskt. Var inte bekymret för livet. Varför Jesus säger det? Vad var det Jesus hade fortalt disciplinerna sina om? Varför sa han det? Nu måste du huska att jag inte ska vara bekymrad för livet. Och därför är Jesus akkurat har sagt till de samlade rike skatter på jorden. Vår möll och rust tärer och vår tyver bryter in och stjäler. Men samlade skatter i himlen där varken möll eller rust tärer och tyver icke bryter in och stjäler. För vår din skatt är, där vill också ditt hjärta vara. Och så är det så att bekymringarna som du har, de avslöjar dig. För det som du är upptatt av, det som du är bekymrad för, det hänger så nöje samman med det som du är mest glad i. Du är mest bekymrad för det som du är mest upptatt av. Och jag tror det är det som är huvudpoängen till Jesus när han säger för vår din skatt är, ja, så vill också, där vill också ditt hjärta vara. Vad är skatten din? Kanske mest bekymrad för att mista ansikt. Du är rädd för att dumma dig ut. Eller bli ledd av för att du gjorde en dum fejl. Inte sån, på en morsom måte som alla syns behöva kult, men liksom på en dum måte. Flaut. Eller kanske mest bekymrad för att bli glömt. Att ingen som ska tänka på dig, ingen som bryr sig om dig längre. Ingen som
gidder du engang å offre din tanke til deg? Eller kanskje du mest bekymret for helsa? Så bruker du mye tid på å trene riktig, leser du opp hva som sunnest og spiser, opptatt hvordan du skal unngå å bli syk og sånne ting. Eller kanskje du mest bekymret for det du eier, ting du også har lyst på å ha. Vil gjerne ha den siste telefonen, ikke sant? Den fineste bilen, og så du bekymret for hvordan skal jeg bli rik. Og så står det altså at Jesus sier, vær ikke bekymret for livet. Så gjør dere ikke bekymringer og si ikke hva skal vi spise, eller hva skal vi drikke, eller hva skal vi kle oss med? For alt dette hedningen er opptatt av. Men den far dere har i himmelen vet jo at dere trenger alt dette. Søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal dere få alt det andre i tillegg. Jeg tror kanskje det at Jesus ønsker at du skal tenke litt over hva er det de bekymringene som du har fortell om deg? Hva er det egentlig som er skatten din? Det som er saken at alle disse livets bekymringer som ofte er helt nødvendige som vi var innom, men de kan bli så mange, og så kan de bli så overveldende at de tar oppmerksomheten bort ifra Gud. Og så glemmer du det første og det viktigste punktet i kveld. Du glemmer at det finnes en levende Gud. Du glemmer at en gang skal du møte Gud. Jesus sier, vær på vakt. La ikke hjertet bli sløvet av rangel og drikk og dagliglivets bekymringer, så den dagen plutselig kommer over dere som en snare. Jesus sier jo rett og slett det at det er farlig å bli oppslukt av dagliglivets bekymringer. Det kan bli så mye at den dagen når han kommer, kommer plutselig. Og det gjør han uansett. Men her kommer det på en måte der du ikke var klar. La ikke hjertet bli sløve. Så forteller Jesus en lignelse en gang om en såmann som ikke så sådde korn i åkeren sin, og så sier han til disiplene sine at det er akkurat sånn det er når Gud sår ordet sitt ut i denne verden, og når han sår det i hjertet ditt. Og så sier Jesus det at det som ble sådd bland tornebusker, ja, det er den som hører ordet, men dette livets bekymring og rikdommens bedrag kveler ordet, så det ikke bærer frukt. Og så er det sånn at Bibelen, og de bibelvers som har lest i kveld, og andre bibelvers, alle bibelvers som står i Bibelen, det er en mektig bok. Og det er meningen at du som hørte på forkynnelsen av Guds ord, du skal bli preget av det. Ja, du skal bli forandret. Og det er ikke noe du skal gjøre selv først og fremst, det er ikke basert på det, men når du hører forkynnelsen, når du leser Bibelen, så er det som om Gud sår et frø i hjertet ditt. Og så stellende, og så vannende, og så skaper han til og med jord, sånn at frøet kan begynne å vokse, og så blir det et flott tre som bærer frukt for Gud. Det er Guds plan for deg. Men om du blir opptatt av dette livets bekymring, og det som Jesus kaller for rikdommens bedrag, så advarer Jesus deg at da kan det kvele ordet. Så det ikke bærer frukt. Døperen Johannes, han ropte ut, rydd Herrens vei. Og det er kanskje litt underlig, for man vet jo det at Herrens vei, du har sikkert tenkt på det at det er jo Jesus, ikke sant? Det er Jesus, den fullkomne veien inn til himmelen, inn til Gud. Han er en perfekt vei, og han er den veien der alle som vil til himmelen kan få lov til å gå på. Men hvorfor roper det døperen Johannes ut, rydd Herrens vei? Er ikke den veien ferdig likevel? Jo da, den er fullkommen den. Guds vei, den er gjort klar. Den ligger der foran deg, på en måte som en motorvei, rett inn i himmelen. Men så trenger vi stadig å rydde Herrens vei inn i vårt hjerte,
for veien kan gro igjen. Kan miste den av syna. Og da det lett å gå seg vill. Og så bekymringer, det kan bli som en jungel I hjertet. De vokser fram som mose der, og busker der, og slyngeplanter, og så blir det som en jungel. Så ser du ikke veien lenger. Jeg tror vi trenger å rydde Herrens vei I vårt eget hjerte, ta fram liksom den svære jungelkniven, og hugge løs. Og hugge på noe av det buskaset som har fått vokse fram I hjertet ditt. Därför när vi har en så stor sky av vittner omkring oss så får oss lägga av allt som tynger och synden som så lätt fanger oss in och med uthållighet fullföra det löpet som ligger föran oss med blicket fästet på han som är troens upphovsman och fulländer Jesus. Lägg märke till det. Vi ska få lägga av allt som tynger hos Jesus. Och det leder oss in på lösningen egentligen som vi ska se lite om till slut på denna delen. För vad ska du göra med alla dina bekymringar? För du kan inte undgå att de kommer. Det är helt oansvarlig egentligen om du går igenom livet utan en enda bekymring. Det är inte något sunt tecken. Det är inte synd att vara bekymrad. Men likväl de bekymringarna som du har, de avslöjar dig. För om du tänker efter så kanske så uppdagar du det att du var inte så god kristen som du trodde. Jag tror det att oavsett hur dålig kristen du tror du är så går det an att finna ut att du är mycket värre. Och de bekymringarna som du har, det är en ting du kan bruka liksom till att avslöja att du upptatt så mycket annat I detta livet. Det som egentligen är viktigt. Men vad är då lösningen? Vad ska du göra med bekymringarna? Ska du liksom pröva att sluta och tänka på det? Ja, men läste det stod du ska få lägga av allt det som tynger hos Jesus. Men hur kan du göra det? Ja, Bibeln fortäller dig det att du tränger dig att gömma undan dina bekymringar. Du trenger ikke å dytte inn en skuff alltid og slukke igjen skuffen. Du trenger ikke å late som at de ikke der. Du trenger ikke å skamme deg over at du bekymrer deg. Du trenger ikke å late som at du en god kristen med stålkontroll og god tro på Herren I alt. Du skal slippe å være bekymret for at du bekymret. I stedet for, vær ikke bekymret for noe, men legg alt det du har på hjertet. Framför Gud. Be och kall på ham med tack. Och så kan du ha det som en leveregel kanske. Öv dig på ha det som en god vana. Du kan tänka med dig själv att något märker att något går dig och bär på en bekymring. Så se fra till Gud. Du tänker finna på en god undskyldning. Du tänker så packa liksom in på en sån kristlig måte och säga att ja, men jag bekymrar mig för att jag önskade att jag var bättre eller ett eller annat sånt. För Herren vet ju nöjaktigt vad du tänkte. Och så står det ett så väldigt flott bibelvers som är det sista vi ska ha med I denna första delen. Kast all deras bekymring på han. För han har omsorg för det. Jag syns det är flott att tänka på när det gäller den stora bekymringen som jag begynte med. Är jag redan till att möta Gud? Men också när det gäller alla de andras bekymringen om det små eller stora I vardagen. Kast all deras bekymring på han. Och så tränger jag hemma mig eller gömma dig för Gud. Tänk och låta som att jag inte är bekymrad. Istället för så kan jag vara ärlig. Och kasta dig mer eller mindre tvilsamma bekymringen också över på Gud. Och kanske du ska öva dig det rätt och sätt att formulera de lite vanskliga tankarna om till ord I en bön till Herren. För han har omsorg för dig. Och målet hans att alla dessa bekymringar som så lätt kom in I hjärtat ditt.
De skal ikke ta oppmerksomheten din bort fra han. Tvert imot, de skal få lov til å føre deg nærmere Jesus. Så at du ikke glemmer den dagen når han kommer. At du ikke skal glemme at det er himmelen som er målet for ditt liv. Målet er at du skal være klar til å møte din Gud. Derfor kast all deres bekymring på han. For han har omsorg for dere. Da skal vi be sammen. Kjære Herre Jesus, jeg har lyst til å takke deg for at vi kan få kaste våre bekymringer på deg. Og så ser du det at vi er så lett å bli grepet av hverdagens og dette livets bekymringer. Og så kan vi bli bare opptatt av det, i stedet for at de kunne føre oss nærmere deg med at vi snakket ut om alt sammen med deg. Og så har jeg lyst til å be for hver og en av oss at vi må få eie denne tanken, denne vissheten om at du er en levende Gud. At vi står til ansvar for deg med vårt liv. Og at vi ikke glemmer at du ser alt, men at du også ser alt som vi sliter med. Og at det derfor er trygt å komme til deg. Og takk for at du, Jesus, sier at vi ikke trenger å være bekymret, heller ikke for å møte Gud når man får tatt imot deg. For da skal du stille oss fram hellige og uten feil. Amen.